Derfor det da ingen fordømmelse for den som i Kristus Jesus. Halleluja! Det ingen fordømmelse for dig som i Kristus Jesus. Så hvis Satan skal dømme deg, da sier du, hold kjeft! Det ingen fordømmelse for den som i Kristus Jesus. Da må Satan gå. Han skal ikke dømme deg. Ikke ta imot den dommen.